Jeg valgte å gå Air Distance fordi at det virka spennende, og det var en god samling av linjer jeg kunne gå. Og det virka relevant for markedet i forhold til bedriftspresentasjoner vi har hatt hittil i år, da. Det må være de analytiske måtene, eller det analytiske vi får gjøre, da. Og blandingen av det og programmering og webdesign og sånne ting. Drømmejobb må være enten å drive et firma selv og tilby tjenester innen SAP, ERP og sånne ting, eller hos Microsoft med Business Intelligence. Det må være å kanskje begynne allerede nå og vise interesse for mye programmering, generell IT-kunnskap og interesse for kundesystemer og analytikk, rett og slett.